Det er sommer, det er sol og det er søndag. Ja, sommer er det vel gjerne ikke, men sol er det. Men se her, det har vært frost i morges. Is på bilen. Åh, det er ikke noe særlig kjekt å se. Men heldigvis så utviklet det seg til å bli en veldig fin dag. Man stod hele dagen ut forbi Pestorero på gamle Emeritus. I bare t-skjorte og drukke pils. Og ja, dette var utsikten. Det har vært en greie dag her i Merida da. Men nettene er grusomme. Åh, jeg fatter ikke hva som skjer om nettene. Vi kan ikke ha sånne temperaturer. Vi liker ikke det. Vi vil ha det varmt og godt. Mens langtidsvarslet vårt gir ikke noe håp om det. Det er vel rett og slett ingen håp om bedre temperaturer i det hele tatt. Vi har lurt på om vi skal ta oss og kjøre en tur til Via Hoyosa eller noe sånt for å få noe mer varme. For nå er vi leie, like leie som vi er disse muslimene og terroren disse. God morgen. Det er dagen etter toårsjubileumet for muslimenes krig mot vår ytringsfrihet startet med angrepet på Charlie Hebdo. Og jeg må si, jeg hørte på radio hele dagen i går for å høre hva NRK-trollet sa om det. Hva tror du de sa i Urix? Urix på lørdag, altså klokka 11. Det var det de sa. Hva tror du sa i ukeslutt? Klokka 12.30. Det var til og med et 40-årsjubileumsprogram med en kavalkade med klipp av alt som har skjedd. Tror du de sa noe der? Jeg hørte ikke et ord om hverken ytringsfrihet, det vil si jo, i dette 40-årsjubileumsprogrammet til ukeslutt, der snakket de en gang om ytringsfrihet, men det var ikke forvillelse med Charlie Hebdo. Jeg gikk jo ut i går, så jeg hørte aldri lyden av Dagsrevyen, men Berit skriver på Facebook at de nevnte det i Dagsrevyen. Charlie Hebdo, altså, men de koblet det ikke til ytringsfrihet. Jeg tror kampen er tapt, jeg. Jeg tror rett og slett kampen er tapt. Og i Norge så vil, er det mange som vil at staten skal betale for overtroen. Altså, at staten skal støtte kirken eller andre, enda verre livssynssamfunn. Jeg synes nærlig talt at du skal måtte betale for din egen overtro. Det er ikke noe som staten skal ta skattepenger, altså. Ikke sant, skal jeg bidra til å betale for din overtro? Jeg synes ikke det. Så får vi også høre her, dere hører sikkert lyden som står på, det er jo oppgulpet til NRK, at politiet trikser med tallene. Annet var de skrevne her i fulle fart. Jo da, Norge har verdens mest generøse statlige støtteordninger for utenlandsk overtro. Altså, de kan komme til Norge, og så får de penger for å tro på Allah. Kan du forstå det? Ja, nei. Jeg er bare glad for den ene nyheten, jeg, at i det minste at politiet har fått svekket tillit. Jeg har lyst til å vise en tekstplakat. En dansk professor. Kom med nå. Kan det nå bli slutt på det, Ramar, som at islam er en god religion?
Dere hører jo at det ikke det, altså. Det ikke det. Altså, danske professorer vet hva de snakker om. Jeg skal finne noe klipp med en norsk imam og en leder av en norsk studentorganisasjon til de nærmeste dagene. Men jeg må si at jeg ble så deprimert I går når jeg hørte at NRK og faktisk nesten alle dreit I hele Charlie Hebdo toårsjubileumet. Altså, det var da muslimene startet krigen mot ytringsfriheten vår. Det venstre siden sin feil, ikke sant? På saken. Og det nevnte, er til å forstå. Du nevnte innvandring. Ja. Det en større debatt antageligvis, spesielt I Norge og kanskje også I Europa, enn økonomien I økonomien har vi et par sånne krisetilfeller, sånn som England og USA for eksempel. Men innvandrings- og integreringspolitikken, der altså venstresiden feilet ganske stygt, mener jeg, I ganske mange saker, og svikta sine egne prinsipper, rett og slett. Dette gjelder ytringsfrihet, det gjelder møte med religiøs dogma og religiøs autoritet, og det gjelder kvinnekamp. Ja, hvordan har de sviktet? Altså, det helt absurd egentlig, historisk sett, at det venstresiden som påstår at en religion skal beskyttes mot kritikk. Dette helt merkelig. Når det gjelder innvandring? Ja, men altså, ja. Det der den store trusselen mot ytringsfriheten kommer nå. Altså, Charlie Hebdo, det som skjedde I Danmark, diverse, altså, vi har hatt en redaktør som blir skutt her I Norge. Dette knyttet til innvandring, og det knyttet til integrering. Ikke sant? Og det knyttet til en ny religion, til en viss grad I hvert fall. Og at venstresiden skal være den siden som skal ha den religionen beskyttet, dette helt absurd. For det venstresiden som har gnagget ned tennene til religiøs autoritet I Europa gjennom flere hundre år. Og så kommer det en ny religion, og så skal vi bare skifte side der på en måte. Dette helt merkelig. Men det har kanskje noe med at vi blir stilt overfor utfordringer nå som liksom, det liberale systemet vårt dårlig rustet til å takle. Da. Og det har antageligvis noe med at vår egen kultur har jo gjennomgått liberaliseringen på en måte. Så hvis jeg får 30 sekunder og sier... Jeg kan tegne Jesus I hvilken som helst posisjon, ikke sant? Og det fordi Jesus, Jesus bodde her I Europa, han, når liberalismen kom, ikke sant? Så han vokst opp med det. Muhammed bodde ikke her, altså. Han ikke vant til å bli tegnet. Det et ideologisk skifte når det gjelder møte med religion? Masse kritikk for det. Når mener du at Arbeiderpartiet var tannløse, da? Ja, vi hadde jo uttalser etter den første karikaturstriden, blant annet, som ikke var der de skulle være I det hele tatt. Der skal jo ledelsen, spesielt på venstresiden, være beinhare og si at dette ytringsfrihet, dette religionskritikk, rett og slett. Og en religion som ganske mektig I Europa nå. Det 50 millioner muslimer I Europa nå? Men jeg vil til å si alt. Takk skal dere ha. Martin Kolberg fra Arbeiderpartiet og Espen Goffeng, som har skrevet kronikk på NRK.no Ytring. Ja, de skulle skamme seg disse sosialisterne som har sluppet så mange muhammedanere helt hemmingsløst, helt kritisk, og så støtte at de skal få lov å praktisere det. Altså, jeg mener, hva burde vi gjøre hver gang de knuser et eller annet viktig monument for oss? Vi burde knuse en moské til pinner ved, til bare støv, sånn at de ødelegger våre monumenter, så kan vi ta dis. Vi burde vel egentlig okkupert Mekka og knust alt I hele Mekka til bare støv, så de ikke hadde hatt en dritt igjen. For det det de prøver å gjøre med våre monumenter. Nei, jeg skal prøve å komme meg over dette, men jeg synes altså 7. januar, Det en slitsom dag, altså. Men nå det 8. januar. Solen skinner ute. Livet går videre. Men det kommer til å bli et helt jævlig år. Nei, dere får ha en best mulig søndag. Vi skal prøve med I alle fall. ما بيشوفوش عمي ما
شخصي الخاصة بالدارة بسببه عاد يتكلموا عن مؤامرة بيكلمني عن إيرادات في الخارج والداخل هو اللي بعت لي برين وبعت لي أوباما ويعطني لي أمريكان هذا الرجل ما فيش رجل عاد في الدنيا رئيس جمهورية يطلع على تعبه يحس أنصاره عليه الآن هو عاوز يقتتل صباحا كل دم حرام كل دم يفهم الحظ الحرام وطعم يا محمد مرسي هاي الطلاب يا عزيزي خير ما يمشي محمد مرسي مفيش وطن شريف خير ما يقف في ميادين احنا موارد نخرج الناس من ميادي مكنش حياة تخرجهم زي محمد مرسي عمل ايه العمل ده ايه الجرد ده دي موقف سمعت صاحبت سمع ترسل الحضارة حرام عليهم ايه الجنان اللي شفناه ده ايه الهبل والجنان ده انا بقول لكم المصريين لو فيكوا راجل شريف بيحب هذا الوطن عليه اللي ينزل الشارع ما يرجعش غير لما محمد مرسي يمشي كنا بنقول لحد امبارح او من ساعات عليه انه هو انا خايفه عليه انه هو استاذ ايهاب ثواني بس عشان خاطر عليه انه هو بس عليه يضع الانتخابات هذا الرجل انتهى وجماعته انتهت انا خايفه عليه ومصر مقبره الارهاب والتطرف انتهت خلاص وخصومه الاسلام عشان انت عندك الهاب يا ايهاب ما شفناش واحد منهم من حياتهم موجود في الشوارع يطلع هو كده هتموت كده ما يستاهلش والله هيبقى مواجهة الجيش والشرطة والشعب نجيب له ايه اكتر من 33 مليون عشان خاطر ايه ده انا خايف عليك والله هو على الدستور وحرسه ايه ده بس ايه يبقى عمل ايه على الدستور يا حرام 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 طب خلاص خلاص ممكن تهدى عشان خاطري خمس دقايق صمت اهدى اصل انا خايفه عليك مش مستاهله الحكايه مش مستاهله مش مستاهله اهدى طب خلاص طب خلاص خلاص والله مرسي ما يستاهل تتعب فيه نطلع لفاصل ايه حصل في مصر اطلع لفاصل اطلع لفاصل تطلع في الدوافع
på skål, for nå det til ende brak. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle steder. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe her? Ja, kan jeg få kjøre forbi? Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og fint. Det vi tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det var sikkert ikke redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solalufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kamera her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognen. Er vi? Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sett programmer fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her.
velkommen tilbake med senere anledning. Det en belastning. At min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktet og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe å holde på med for det. Man har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flammer under tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Så igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant.
Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så... Jeg går rundt ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost.